xaafaddaasaan u joogaa waxaa arkay maxaa la dhahaa meel lagu gado online oo qole lagu gado horaa kadibta xafiiska laga keena haddana waa kuwan waxaan rabaa inaan geeyo kuwan raadinaya waa high flyerski afar kuwa jaalla ah marka insha allah kuwan waxay noqon doonaan ilmo yar waayo adiga wiigi dambo waa sii daynaya Det jag sa det är 4 stykker inn der, og i løpet av neste uke så skal de fly. Jeg skal slippe. De har ikke flytt før ute, så de får tilknytning i huset. Men jeg skal putte det inne, så det er alle andre er der inne, voksne. Så jeg kan ikke sette sammen de, så jeg må putte de i egen bur. Så nå det jeg skal gjøre er, jeg tar ut 2 egg, og så midlertidig bur, så at de ikke er redd og helt nytt hus. Så de flytter ikke ut. De der har vært der lenge, men de har jo mistet egg for lenge siden, og så for 2 uker siden egget datt bakken. Så jeg vet ikke, det ser ut som de skal lage egg, men de der jeg kan ta det ut, så jeg vil ikke forstyrre de her. Og han der, han lager helvete her inne, han slåss med alle og... marka waxaan rabaa ilmaha inta gelinaya kuwana soo bixina maskiimiin oo kuwan kan hadda bixiyo kuwa kale u dhibaya han der kan fly ut. Når han har dama si, så han flyr ikke. Kommer den der. Oi. Tok jeg fram. Den første gule. Se på. Ja. Se på. Ta nærmere øya. Oh. Jet. Ja. Så det er framtidig. Irania high flyer. Yellow is a very rare one. Der er det broren, tror jeg. Se. Ja. Greit. Samme. Så den er veldig liten også, men den blir, ja. Det er... أنا قبل عزبت ويدري وحدة أونسة أنا عم تسيه ويا ونقصد ويا أولي ودوات وتصومالي جبت هذا närmast temmet sånn, det er nesten samme rasen som vi har i Somalia, den her, med hår, med vet dere, fjær på. Disse her er voksne. Oi. Han kan fly, egentlig, men han kan fly etter 2 dager. Jeg kan slippe den, men jeg vil ikke. Okay. Altså, han er annerledes på øya hans. Så det er ikke høyflyver. Men jo, det er også høyflyver. Men blandet med en annen type. Oi. كان ديارو إنه بيبو أسيق الله وح هذيك قم جمعة أما ويجد الباس ويا أركض على سنين لكن ما أنا دايرين كون سيدنا بيبي كرام بالله أنا كم جراي ما أنا كون لنا كون så jag ska för så när hänt alla så jag tog och fjärna de flygfjärna eller tajma men då ska jag göra det och de så här de valde där man kan flyga ut först så
se på prikken, ikke sant? Pupillen, og så det hvite som rundt pupillen. Hvis pupillen utvidet over hele, og det mørk, da det ikke høyflygende. Ja. Low fly. Så den rasen her, du finner ikke overalt, altså. Se på den. Til en fjær der. Yes, det det som ja. Kjennetegn. Yes, altså, nei, ikke kjente, men det unikt. Jeg kommer hjem, så da det gode. Her skal bli det nye hjemmet deres. July, كل جولاي وبيبايا. waxaan marnayaa calankii kalarkiisa buluug hoos cafraan kalarka cuntada intana buluug dhexdana cadaan waay vi skal fly til somaliske nasjonaldagen tenkte jeg så skal fargen det vannbasert farge som går bort etter hvert de mister jo fjære hele tiden disse her de har ikke mistet sin første fjær enda de mister alle fjære så den kommer til å bli bra. Se på den. Så, du ser det at du sa det sånn jet. Nå flere som har kommet seg hjem med her, nei. En tanke på den qolida ma soo bagada hadda bas waa maqlaysiin ma kuwan waxay dhalaan tarmayo bis hadda waxa rabo hela det sa nettopp jeg skal ikke kjøpe noe mer nye disse her skal jeg avle det basen ferdig og pluss jeg har faktisk historikk på disse de første dyrene jeg har kjøpt som har logg hvem faren bestefaren Stamtavle. Riktig så det gleder jeg meg faktisk og dem skal jeg behandle nå skal jeg ønske dem velkommen hjem skal hente dem med vann med sukker sånn, ja for å la dem føle seg litt hjemme og plassere dem helt øverst så at alle andre ikke plager dem la dem bli vant hjemme velkommen